klarer vi å komme oss på sjøen for bare 5000 kroner. Bak meg her står det en IF på 26 fot. Den skal vi totalrestaurere fra topp til bunn og dokumentere hele prosessen i en ny videoserie her på kanalen. Når jeg var gutt, så elsket jeg å sitte på båtplassen.no og lese på forumet. Der var det folk som i den tiden tok bilder og delte i vloggformat oppussingen av sine båter. Den type innhold har jeg sett litt av internasjonalt på YouTube og andre steder de siste årene, men det er ingen som har holdt på med det på norsk, og det har ikke vært noen vi kan relatere til sånn uten videre. Så håper jeg da at noen der ute også synes det samme er like spennende. Og når Mathias kom til meg med ideen for noen måneder siden, så var jeg game med en gang. Dette har vi snakket om i mange år, vi har hatt lyst til å gjøre det lenge. Så var vi heldige, fikk tak i dette lagret. Her inne kommer vi i første omgang til å pusse opp en seilbåt. Videre så kommer vi til å pusse opp mange andre båter, og prosjektet er jo tiltenkt å vare over flere år. Men før vi setter i gang oppussingen av seilbåten, så er vi nødt til å ta dere med tilbake til start. Vi er nødt til å vise dere hvordan det gikk fra et blankt lerret og et tomt lager til et fullt innredet rett på under en uke. La oss se hvordan det hele begynte. All right, tilbake igjen på lageret da. Mathias har gjort en formidabel jobb. Han har vært og kjøpt inn materialer. Vi landet på at vi har lyst til å prøve å bygge en liten mesanin. Og så ser jeg at du har hentet masse deler opp. Det er litt materialer her. Litt, ganske mye til det. Så det er jo starten da. Vi begynner med å bygge den, så ser jeg at det er noen hint til hva en potensiell båt kan være her, for her ligger det masse deler. Vi kan jo vente med å avsløre hva vi har kjøpt. Vi har kjøpt en av to, og den ene er en seilbåt, den andre er en motorbåt, det kan vi i hvert fall si. Uansett, la oss get to it, den bygger seg ikke selv den vi kan gjøre. Ok, da har vi kommet litt videre. Nå tar kvelden oss, og vi må fortsette i morgen, men vi har fått bygd første ramme. Vi skal bygge da 4 av disse. Denne blir reist opp, tilsvarende bak meg. En her og en her. Vi bygger bare en firkant. Kommer vi opp i høyden på 2,5 meter cirka, og så bygger vi da noe oppå der. Det er det som er hele clouet. Jeg har i hvert fall endelig skjønt ideen til Mathias, for det slet jeg litt med i starten. Men det er jo Lego for voksne, egentlig. Nei, men Gud, vi rapper opp, og så plukker vi opp tråden i morgen til. Her er åpenbart planene. Se for oss å få plass til 2 båter i første gang. Vi må ikke vise hvilke båter vi har tenkt å ha. Det er bare skisser, men vi bygger denne mesaninen nå. Dette er oppe, hvor vi skal ha en liten redigeringsstasjon. Og nede, hvor det blir verktøy og vask og sånne ting. Så planen er klar, så får vi se hva vi ender på til slutt. Det ser veldig fint ut på bildene. Jeg tviler på at det blir så fint i virkeligheten, men mellomting er helt ålreit. Ok, første ramme er ferdig. Skal vi bare løfte opp og se om det funker. Det er innenfor min bok. Og da skal vel etter fysikkens lover denne her også være etter det. Dette var faktisk prosjektets første feil. Det gikk litt fort fordi jeg hadde dårlig tid om å levere tilbake hengeren. Og så skulle vi bare feste den kjapt for å få støtten. Og så har vi festet den på utsiden, ikke på, altså vi har festet den på innsiden, ikke på utsiden. Så da må vi bare skru ut den da, forhåpentligvis. For ikke du har skrudd det så hardt sammen at vi ikke får det ut. Det er disse drengene som skal opp her. Og så er det bare å ligge i gulv, bygge et pent rekkverk og en trapp opp der. så er vi i mål. Ramma er på plass, men nå er det en gang sånn at jeg har ganske mye alt å drive med, og noen må tjene penger. Så dag 3 holder Mathias på egen hånd. Vi får bare håpe at han har tatt oss gjennom hva han har gjort den dagen. Ok, da er vi tilbake igjen. Dag 3 av bygging. I dag så er planen ganske enkel. Vi skal få satt opp et rekkverk langs hele veien. Jeg har fått bygd en litt midlertidig stige/trapp. Det er vel egentlig mer en stige. Og fått lagt noen av de gulvplatene. Den viktigste er egentlig bare å få opp rekkverk langs hele siden, sånn at man kan gå der oppe. Nå begynner vi å nærme oss ferdig. Vi mangler en liten rekke der. Så den må vi få kjøpt, og så mangler vi en rad med gulvplater. Og så toppbord. Så blir det veldig bra. Det eneste vi må få gjort, det er å få stivlet av litt. Det ser ut som det er litt bevegelse i det fremdeles. Det er nok mest sannsynlig fordi vi har valgt å holde dette åpent, sånn at vi kan rulle ting inn og ut. Her er det i utgangspunktet planlagt at det skal bli en, ikke en kjøkkenkrok, men altså en verkstedkrok. Så da er det veldig mye enklere. Men det kan være at vi må legge opp noe her for å få stivet ordentlig. Plutselig så får vi beskjed om at seilbåten er rett rundt hjørnet. Det er veldig bra, men vi har jo ikke noe sted å gjøre av den, og ikke har vi noe tralle heller. Så nå var det om å gjøre oss å få bygget en tralle så fort som overhodet mulig. Det har vi selvfølgelig aldri gjort før, så forhåpentligvis så holder den målet. Jeg heter Henrik, og i dag er jeg vikar for Sindre. Nå holder meg og Mathias på med å lage en liten ramme til krybben til vår første seilbåt. Så nå skal dere få lov til å se litt av det. Her har vi da lagd en ramme, og vi har 18 diverse hjul som står oppå. Og i hvert hjul skal det være 4 skruer, så vi må nødt til å skru inn til 72 skruer. Som blir 36 skruer hver da, så det blir en liten utfordring. Men vi får vel bare jobbe på, så snakkes vi snart. Ja, da er vi tilbake. Nå har det gått en liten 7 minutter, halvtime, og vi har fått lagt hjul, skrudd i fast. Skal vi vise dere. Så vi har fått lagt hjul. Og fått snudd den, så nå sklir den ganske så bra. Vi vurderer å legge gulv som går bortover, eller bortover sånn da. Sånn at det ikke er åpning her. Det har vi ikke helt bestemt oss for. Men krybba til seilbåten. Så da står vi oppå her. Så skal det komme en lastebil, er ikke det riktig, Mathias? Det skal komme en lastebil og levere da seilbåten, og vi putter den oppå krybba, så da kan vi dra seilbåten bort da, fordi den veier jo 2,5 tonn. Så da har vi bare litt jobb igjen, så snakkes vi etterpå. Ja, vi fikk jo på plass denne tralla til slutt. Dag 5 var den store dagen hvor seilbåten skulle transporteres på lastebil. Den starta sånn røftlig 7–8 om morgenen, ikke så langt unna Kragerø, hvor vi fikk seilbåten opp på dette lasteplanet. Det innebar et løft på i hvert fall 10–12 meter med en gigantisk kranbil. Jeg har aldri sett en så stor kranbil før. Vi fikk den jo da til slutt opp på dette lasteblandet da. Og veien fra Kragerø hit var jo selvfølgelig lang med en så stor seilbåt bakpå. Men så kom vi egentlig til den største utfordringen, og det var jo om den tralla som vi har laget holdt 2,2 tonn pluss kanskje litt vann og litt annet som vi ikke hadde regnet med. Vi hadde jo ikke noen plan. Vi hadde en idé. Ideen var jo tralle halvveis ut av selve lagerseksjonen, og så skulle vi heise båten ned på den tralla, for så skyve den inn. Det var en del ting vi ikke hadde kalkulert inn, blant annet en sånn kant fra asfalten og opp til lageret, eller opp til betongen inne på lageret. Så det var vel egentlig ingen som hadde noe særlig tro på den ideen, selv ikke han som skulle gjøre løftet for oss. Men det gikk jo. Og det ser dere jo her. Altså, vi fikk den inn til slutt, med veldig god hjelp fra kranbilsjåføren. Og ja, nei, så det var over all forventning at vi klarte å få inn den. Så det var 10 kilo, ikke 10 kilo, 50 kilo, 100 kilo. 2,5 tonn. 2,5 tonn av skuldrene, rett og slett. Ja. Nå kom vi i hvert fall i mål da, nå tror jeg vi dugger igjen her, men mission accomplished for i dag. Og så i morgen blir det sikret at den er trygg, og så flytter på den. Alt det gjør vi etter vi har sikret at den er trygg. Og så tar vi av masta. Nei, vi er jo på dag 6 nå da, og jeg har jo fått noen deadliner å forholde meg til. Blant annet at første episode av videoserien, den skal spilles inn på mandag. Det er fredag, så det innebærer jo at vi måtte få tak i litt hjelp for å få klargjort hele båten, slik at vi kunne begynne arbeidet. Det innebar da for det første å få flyttet den dit den skulle stå. I nummer 2 så måtte masta av. Nå ligger første episode klar, og i denne episoden så river vi ned alt som er ombord i båten. Vi får oversikt over hvordan en 50 år gammel båt ser ut, og ikke minst så får vi oss noen overraskelser underveis på veien.